Panelet presenteres av Akademiet, Lyko og Kopriks. I TV2-serien Alle elsker David så møtte vi manager David Eriksen og hans familie i en reality-serie. Vi har møtt kjæresten Hedvig og datteren Andrea, som ikke var perlemenner da de møttes i starten. Pappa fortalte meg ikke om Hedvig. Det fant jeg ut helt på egen hånd. Og når jeg spurte pappa om det, så sa han nei. Frem til vi møttes på byen, da. Du kan fortelle den gangen på FCX. Hun mener at jeg dyttet henne. Nei, det gjorde jeg ikke. Da var jeg så fly forbanna på pappa. Men det gikk jo veldig fint, da. Jeg mener at det er dritbra. Hun er jo nærmere alderen til min yngste sønn enn meg. Det er jo... Jeg er 18 år gammel. Når ting har blitt bedre, så er det veldig mye enklere å sitte og snakke om fortiden. Det hadde jo vært verre om vi hadde sittet der fortsatt og vært litt sånn... Det er jævlig kleint. Han skulle ikke bli sammen med en person som var i nærheten av min alder. Hva skal man si? Jeg har akseptert at Hedvig var her for å bli... Du søler så sykt, altså. Ja. Jeg tror det var enklere for min del enn det hadde vært for Andrea. Så Hedvig er jo fra samme miljø som meg i tillegg, så jeg har hørt om hun... siden jeg var liten. Så det var liten? Ja, siden ungdomsskolen. Herregud, ja, det der var skjær. Er det noe dere aldri kunne hatt med i serien? Jeg deler jo egentlig veldig lite. Kjæreste og alt annet er jo ikke med i det hele tatt. Altså, de har spurt om de kunne være med inn i psykologtimen min. Og da var jeg sånn, nei! Nå er dere venninner. Ja. Altså, det er smurt om at vi glærer i psykologtimen min. Da sa jeg det. Det var greit. Altså, det gøyeste er at de møttes første gang på byen og krangla på Solliplass-typer. Som er sånn, jævla hore, har jeg med pappaen min? Men er det, tror vi på at de er venninner? Det var litt sånn, er dere venner nå? Ja! Altså, dette her er jo en serie som går på TV2. Altså, først så tenkte jeg sånn, hæ, hva er dette her? Men jentene i redaksjonen, de har sett det og sier at det er veldig gøy. Og faktisk minner om din favorittserie, Valgrensverd. Ja, ok. Ja, det skal jeg bedømme etter jeg har sett litt. Valgrensverd er høyt oppe på tronen, så det vet man ikke enda. Men gud, det er jo gøy da.